I oppgave 5 så har vi tredje kvadratrot av x. Så hver gang vi har en n-te kvadratrot, hva det vi gjør? Jo, vi skriver noe som en potens. Så vi har x opphøyd til 1 tredjedel. Vel, herfra ut ser det ikke vanskelig. Dette var det. Det kritiske steget. For når vi nå skal regne ut antiderivert, så skal vi ta x, og så skal vi legge til 1, og så skal vi dele med det samme. Sånn. Dette er formelen for antiderivert når du har et polynom. Ok, hva får vi da? Jo, vi får 1 tredjedel pluss 3 tredjedel, x opphøyd til 1 tredjedel pluss 3 tredjedel. Det blir 4 tredjedel, og så snur vi brøkken, så ok, la oss gjøre det ordentlig. Vi får altså 1 del på 4 tredjedel ganger x opphøyd til 4 tredjedel, sant? Her så er det 1 del på 1 ganger med den inverse brøkken, så her blir det da 3. Det blir 1 del på 1 ganger 3 fjerdedel ganger x opphøyd til 4 tredjedel, som er da lik 3 fjerdedel x opphøyd til 4 tredjedel. Når vi nå skal regne ut arealet under grafen fra 0 til 1, så er det en grei sak, for da bruker vi da den antideriverte. Så f av x er da lik f av 1 minus f av 0. Sett inn, så får vi 3 fjerdedel 1 ganger 4 oppi til tredjedel minus, sett 0 inn her, det blir 0. 1 oppi til 4 tredjedeler, det er 1. Så her får vi 3 fjerdedel. Den grafen her ser noe sånn alla som det her ut. Sånn. Dette er det arealet vi har regnet ut.